Takk for det, president. Ja, jeg kunne startet med å kommentere representanten Fredriksens smule utfall mot Høyre nettopp. Jeg skal få lov å gjøre det i løpet av innlegget mitt, president. For det stemmer ikke, det han sa, og det kan alle som kan lese innaboks lese i merknadene. President, dette prosjektet er et svært viktig prosjekt for folk i Salten og Bodø-regionen. Og Høyre støtter denne innstillingen til vedtak, som altså går på løyve til å ta opp lån og kreve inn bompenger og forskuttere midler. Bare for å henge på en liten kommentar, president, at det er imidlertid et tankekors for oss at fylkeskommunen må altså garantere for låneopptakene til et prosjekt som altså er statlig. Særlig etter at vi har overført svært mye av veiene våre til fylkeskommunene og har igjen en relativt beskjedent antall kilometer på riksveiene, så tror jeg det er grunn til å se på denne ordningen på nytt. Så vi støtter altså innstillingen, men vi støtter ikke løsningene som er valgt. Det har vi heller ikke anledning til i denne type saker. Det er ikke det vi er invitert til, rett og slett. Jeg sier dette fordi statsråden i en annen sak, hvor vi også var kritisk til løsningen og saken ble behandlet, hvor det viste seg at våre betenkninger i ettertid viste seg å være berettiget. Også der hevdet vi vårt syn i merknadene, men stemte for saken og det vi var invitert til å mene noe om, nemlig bompengeordningen. Og det er også det vi gjør her. Vi mener i Høyre at vi tydeligere og tydeligere ser at vi på veisiden i Norge planlegger og bygger for fortiden med for forsiktige trafikkprognoser. Og de siste dager har jo også Veidirektoratet bekreftet at man anvender for forsiktige prognoser for trafikkutviklingen, sett i ettertid, som det var sagt fra Veidirektoratet. Når veien står ferdig, er standarden allerede for lav i forhold til trafikk, og faktisk også i forhold til krav når det gjelder tunnel på antall kjøretøy i døgnet. Så, president, jeg må få gjøre oppmerksom på at i motsetning til det representanten Fredriksen sa, så går vi altså i våre merknader inn for å bygge firefelts vei på hele strekningen. Vi har ikke det som et vedtak, men vi sier det veldig tydelig og eksplosivt at vi ønsker firefelts vei på hele strekningen. Og vi tror det ville vist seg å være en fornuftig og fremtidsrettet løsning i et prosjekt som dette, og hvor det også ganske sikkert vil bli en god trafikkutvikling.